De gikk jo døra, så låste de døra eller noe. Best gear. Yeah. Ingen kan se deg, bare gå helt bra. Du droppa streda. Jeg drev deg. Og kald. Du, jeg filmer ikke hvert jævla sekund vi tar. Kom inn. Du må se at jeg kommer liksom på nærmere. I'm trying. Han står på kjøkkenet. Han er på kjøkkenet. Han er der nå. Yeah, I know. Han er der nå! Jeg mistet fokusen. Han kommer ut! Han kommer! Han står i døra. Opp i det, Kimi!